Om et øyeblikk blir det samisk barne-TV. Vi skal bare en liten tur innom huset med det rare. Er alle dører lukket? Er gardinet trukket for? Er alle lamper slukket? Det må gjøres før vi går. Er alle tepper ristet? Og er støvet tørket av? Er gulv og vegger vasket? Og har naboen vår det bra? Vi rydder inn, vi rydder ut, og lytter grann til siden. Vi tar til slutt en stor salutt som takk for denne tiden. For vinker jeg til deg, så vinker du til meg. Og etterpå marsjerer vi med lua litt på snei. Og vi balte, pusset ned og pusset opp. Leste bøker og fortalte, red på hest i full galopp. Vi spilte flott teater, bakte rød og gikk på tur. Vi sådde to tomater, og vi sov i norsk natur. Vi rydder inn, vi rydder ut, og lykke grann til siden. Vi tar til slutt en stor salutt, som takk for denne tiden. Nå vinker jeg til deg, så vinker du til meg. Og etterpå marsjerer vi med lua litt på snei. Høsten kommer, for da kommer kanskje vi. Da låser vi opp døren, si hei, kom hit, bli med. I huset med det rare i kan nesten allting skje. Vi rydder inn, vi rydder ut og lytter grann til siden. Vi tar til slutt en stor salutt som takk for denne tiden. Nå vinker jeg til deg, så vinker du til meg. Og etterpå marsjerer vi med lua litt hos meg. Vi rydder inn, vi rydder ut. Litt grann til siden. Vi tar til slutt en stor salutt som takk for denne tiden. Nå vinker jeg til deg, så vinker du til meg. Og etterpå marsjerer vi med lua litt på snei.